Først og fremst var frokosten god? Veldig god. Nå det klart for speed dating. Hvorfor det viktig for dere å være med her? Vi med Mira veldig opptatt av å knytte oss opp til bedrifter og få lov til å komme på bedriftsbesøk for å få eventuelle nye kunder der som lei briller og linser. Det vår beste kanal, det å få komme til bedriften og presentere oss der. Tror du du får noe utbytte av de her treffene du har I dag? Ja, det jeg helt sikker på. Jeg har allerede fått det etter båtturen med Stenarvind. Hvilket utbytte har dere av å være I business-to-business-nettverket til Elverum Halmar? Vi har mye nytte av det. Vi møter nye relasjoner her, samtidig som vi har en del kunder her fra før, som vi på en måte får pleie de relasjonene videre på. Så vi føler vi får veldig bra utbytte av å være en samarbeidspartner med Elverum Halmar. En bra start på dagen I dag med frokosttreff og deretter speed dating. Følte du at du fikk noe ut av det? Ja, jeg synes det var veldig bra. Jeg fikk møtt både noen nye og eksisterende kunder på en måte. Og vi har jo selv fått et par nye produkter på plass på en måte som vi fikk presentert I her. Så det jo absolutt bra. Jeg håper at det blir mer treff fremover på det. Hvilke forventninger hadde du til det her frokosttreffet I dag med speed dating? Jeg var ikke helt sikker på hva jeg gikk til, men første gang som speed dating, men det det endte opp med var jo at veldig ålreit å snakke med litt kallet frivillig tvang I og med at det ble plassert rundt, og vi fikk snakke sammen, og 4 av 5 hadde jeg snakket med før, gjennom magasin og sånn, så jeg synes det var veldig ålreit, og fikk egentlig det utbytte og litt bedre enn jeg hadde forventet meg, faktisk. Så jeg kommer igjen neste gang, helt klart. Du kan anbefale det for andre. Du fikk 15 minutter I dag med hver. Ja. Blir det samtaler som blir litt lengre I etterkant? Ja, det kan jo hende det. Vi var ikke ferdige med de 15 minutterne noen av gangene, faktisk. Så det mer å gå på. Det bra. Bare vi avslutter så smart, så tar vi bytte på bytte. Enda litt mer. Vi har jo spillere som tenker håndball hele tiden. På lange så vi spillere som ikke tenker håndball hele tiden. Som da kommer på trening, vi ferdig treninga, så liksom, ja, nå går vi hjem og gjør noe annet. Det veldig viktig det at du setter deg ned og bruker litt tid av en gang. Ja, men hva frykker for at de mislykker oss litt rundt det? 72 eller? Altså, jeg kjempeglad for at jeg kunne gjennomføre dette da. Det veldig, veldig bra, og det sånn at noen som I Lars-Erik, oppvåkning I dag til flotte omgivelser ved Glomma. Hvordan var det? Nei, det var fantastisk. Det startet med tåke, og så kommer sola etter hvert. Hva fikk du ut av det treffet her? Jeg fikk et par kontaktpunkt og mulig innsalg av noen avtaler. Kanskje rammeavtaler, større avtaler. Hvordan synes du nettverket til Elverum Håndball har utviklet seg? I dag har det vært helt fantastisk. Det sånn jeg synes det bør være fremover. Mer av det som har vært I dag.